Det er Glenn Sørum. Nå vi på familieaktivitet med Losen, Røde Kors. Dette en søndagsaktivitet. Nå vi I Akebakken. Har det veldig bra. Losen jo en familieaktivitet for de som har lyst til det, som bor I Arendal og omveien. Nå var du flink! Fine forhold. Vi renner på akebrett og kjelke og koser oss masse med pølser og boller. Dra på butikker, kjøp pølser, grill dem. Ha dem moro og ha et lite piknik over og ut. Jeg lyst til å si fra til alle flyktninger eller utlender som bor I Arendal at veldig mye aktiviteter I Arendal og vi skal vite eller skjønne veldig mye plasser hvor, som, eller hvor vi kan gjøre noe eller ikke bare å sitte hjemme på sofaen vi kan gå ut Vi har aktiviteter annenhver tirsdag og en søndag I måneden. Stort sett så her finnes vi på Langbrygga på Røde Kors hver tirsdag, eller annenhver tirsdag, der man driver med kreativt aktiviteter med å lage diverse ting som barna med på, og gjerne et lite måltid I tillegg. Det kjempegøy å være her, fordi at man får ake, og så har man akebrett, og så får man være her. Og jeg setter veldig stor pris på at Røde Kors ordner alt det.